prinsipprogrammet til Rødt, og på side 14, der nevner de at de ønsker revolusjon og avskaffer privat eiendomsrett, og dermed private arbeidsplasser. Kan representanten Moxnes utdype litt nærmere hvordan han har tenkt å gjennomføre dette? Hvordan har han tenkt å erstatte alle disse arbeidsplassene som vi alle er avhengige av i Norge? Moxnes til svar. Vi i Rødt, vi tenker at det er de som jobber som skaper verdiene. Det er de som er de ekte verdiskaperne i samfunnet vårt. Og vi mener noe såpass radikalt som at de som skaper verdiene vil også kunne bestemme over virksomhetene som de skaper verdiene i. Så vi er for vi å utvide demokratiet til også å gjelde arbeidslivet. Vi sier at jobber du på en bedrift, og du er i stand til å faktisk kunne stemme i et stortingsvalg, velge landets regjering og storting, bør du også kunne være i stand til å velge din egen sjef blant likemenn og kvinner. Og vi er uenige med FRP, som ønsker at eierne, at kapitaleierne, skal kunne ha så å si full styringsrett når det er de ansatte, landet rundt i privat sektor og offentlig sektor, som skaper verdiene, og ikke de som bare ta verdiene ved å ha eierskap til bedriftene.